Så god. Henrik Bjørstad, vi er kommet godt i gang med Fall Series. Det har gått litt stang ut de siste ukene. Fortell litt om det. Nei, det er riktig det. Det har vært litt stang ut. Spillet er der, føler jeg. Så det er bare å få ballen i hullet litt kjappere som gjelder. Det har vært litt opp og ned med putting og litt nærspill. Og lange spillet er der som det alltid har vært. Så det er bare å prøve å få litt magi her i Vegas denne uka. Dette er fjerde av totalt fem turneringer. Det er Justin Timberlake-turneringen. Hvilke tanker har du nå før denne turneringen? Ja, det er, jeg er positiv, jeg, som alltid før hver turnering. Jeg prøver å finne litt ting på puttingen din som jeg kan ta med meg til torsdagen og prøve å få noen som kan funke litt. Det er bare å være positiv og håpe og satse på at det snur. Ja, det, ting kan jo snu. Vi så jo Rocco Mediate forrige uke som rangert omtrent som deg i år. Hvorfor skal ikke det skje denne uken, liksom? Nei, det er jo det med golf da. Det kan snu veldig fort. Man trenger ikke mer enn en putt eller et slag for å bli litt ekstra inspirert. Så det er alltid det at håpet lever alltid i golf. Selv om man kan føle at det er veldig langt unna, så er det ikke alltid nødvendigvis det. Du har hatt en treningsrunde i dag sammen med Rikard Jonsson og Fredrik Jakobsson. Tanker rundt den runden? Det var jo i hvert fall latteren satt løst. Ja, da, vi har det alltid morsomt sammen, vi. Så det er fint å ha noen å spille inn sammen og gjøre det litt avslappende. Når det er såpass på tampen av året, så begynner alle å bli litt sånn slitne, så det er fint å ha det litt morsomt på banen. Nå er det tirsdag, du er akkurat da ferdig. Du skal trene litt nå. Hva gjør du resten av dagen? Det er jo mange timer igjen. Ja, det blir litt putting nå, og så skal jeg ha litt fysisk trening, og så er vel det dagen, tenker jeg. Vi kommer vel tilbake til et nytt intervju i morgen, så får vi bare ønske deg lykke til med treningen så langt. Hjertelig takk.